jeg skal si nå, jeg forteller så gjerne. Det var en lørdag her i høst jeg dro til byen. Jeg så ei snelle, vakker som ei stjerne. Ja, hun var et helt utrolig syn. Jeg satt og holdt på med teen i tanga. Jeg var så spent på hvordan dette ville gli. Det tog ikke lang tid før jeg hadde henne på stanga, og kjente fort at hun var kommet for å bli. Jeg tenkte vi to skal ha mange fine stunder, og at jeg endelig skulle være heldig å få napp. Og hvis jeg steller henne fint og smører noen runder, så vil hun aldri svikte selv om jeg blir slapp. Ja, da vil hun. Denne snella skal jeg passe som en unge. Hun er så mye bedre enn det jeg har hatt før. For jeg har prøvd de lette og de tunge, men ingenting er som en Abu-ambassadør. For jeg har prøvd både de lette og de tunge, men ingenting er som en Abu-ambassadør.